fordi forrige uke så charmerte fugleskremselet Marion i senk, og Jan Thomas hadde bare kjærlighet å gi. Men er det charm som er taktikken i kveld også? Det gjenstår å se. Her er fugleskremselet! Han er så svær! Han er så svær, han her også. Og også med sånn Erling Braut Haaland-vingespenn. Fordi Braut Haaland er jo da, i tillegg til å ha lange ben og målteft, så har han også ganske lange armer da. Men forrige uke så lærte vi om fugleskremselet, at det her er en person som er glad i dyr, og som ikke er redd for å synge med den stemmen han har. Men hvem er det? Følg med her. Det var fint å få bytt stemmen. Bytte jeg en sist. Men det var litt skummelt å stå her på gjetningen. Jeg går fortsatt for Mats Hansen. Olav Tufte. Lars Målsen. Her var det jo, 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 via. Målstedags er opptatt av å gjøre alle til å ta felles ansvar. Og sammen slukker denne brannen nå står oppi. Det er noe viktigere enn felles mål. Nok om det. Jeg har også vært busy med andre ting. Jeg har både kledd meg i kongens klær og sammen til kor. Mine foreldre har alltid vært veldig støttende. Det var faktisk bare da jeg skulle synge for forsamlingen av kirka som ung, at papsen visste en vis tilbakeholdene på rosen. Men det er uansett ikke sånn jeg først skulle skrive som landsaviser. Det var først noen år senere. Det høres ut som det er noen som har funnet seg en ny karriere. Ja, det er mulig. Alt dette er levende hit i kveld. Så får vi se om jeg også i kveld klarer å trekke det lengste strået. Mannen val en bit av gangen. Hvordan spiser man en elefant en bit av gangen? Hvordan gå på beina til Nepal en bit av gangen? Det kan ikke gå galt, bare man har troen på at det går bra. Av fugleskremselet. Nikolai, du står fortsatt og... Jeg tenker så det knaker, Silje! Ja. Når du sa tidlig fra meg at kanskje det er min Jakobsen, så ble jeg sånn, kanskje det er bare en bitteliten fyr inne der. At hodet der er liksom en meter høyere enn den faktiske personen inni. Ja, så det kan være. Alt er mulig i Maskorama. Ja. Nei, jeg, hvis jeg skal få lov til å begynne her... Ja, eller skal vi høre, for vi får jo ekstra hint. Ja, oh, ja. Ja, vi tar det først. Vi tar det først. Fugleskremselet, gi oss kveldens ekstra hint fra deg. Jeg har nok stått på scenen før, men ikke mest kjente ut i landet.
Hei. Altså, jeg må ta en Marien på den her. Det i forrige uke så var jeg rimelig sikker på saker og ting. Dette en person som jeg det vet du. Der er vi enige. Fortsett. Takk. Som jeg veldig glad i. Åh? Jeg elsker personen han sammen med. Jeg anser denne personen til å være familien min. Og i forrige uke når jeg gikk hjem, jeg har nemlig i motsetning, jeg har ikke drømt så mye om trollet. Men jeg har drømt litt om fugleskremselet. Fordi at jeg har en god fornemmelse om hvem dette Men hva er grunnen til at du tror det? Det er en godhet. Det handler litt om karriereskiftet. Hele de hinta som jeg har fått frem til nå. Jeg har grublet og tenkt veldig mye. Dette en person som jeg tror i sin tid ble litt misforstått. Og endelig så har vedkommende fått vise seg frem for det store norske folk. Og i dag elsket av absolutt alle. Men du må si det nå, jeg klarer ikke å vente. Altså. Hvis det det, så begynner jeg å grine. Ja, si kom til poenget nå da! Dette Petter Pilgaard. Oi. Jeg visste det! Det var det! 5% av folket enige med deg, Thomas, og tror det samme. Ja. Men nå må vi høre på de andre detektivene i panelet. Marion, hva tror du? Altså, hvordan sa vært i land og kjempet? Altså, masse rart. Nei, ja. altså, jeg er fortsatt på den Mats Hansen. Jeg er skikkelig støkk på Mats Hansen. Nei. Altså, kanskje det en spellemannsprisvinner vi har med å gjøre her? Oh, ja, og det fordi det var en sånn spellemann-låt også. Mm. Ja, godt. Ja, eller Erik Follestad. Jeg får helt andre vibber enn dere. Jeg tenker mer sånn, jeg synes han fremstår som en sånn... Han sa i denne lille filmen sin sånn der, vi må ha en fremtid sammen, og det var noe samfunnsengasjement der da, som tar meg litt sånn inntil politikken. Jeg har skikkelig lyst til at det her skal være debattleder Fredrik Solvang. Elsket også. Det nydelig at en som altså han jo ganske sånn han ganske streng ja, ikke Fredrik, sant? I hvert fall på jobb. Ja. Og hvis det han som bak det der veldig søte fjeset, ja. Det kan godt hen. Ok, jeg blir det så mye aktivitet ved siden. Jeg faktisk har fått mer kroppskontakt eller sånn her greinkontakt enn jeg har fått på lang tid her nå av fulle skremsle. Jan Thomas, du tror det Petter Pilgaard, ja. Marion Ravn, hvem tror du det? Jeg tror fortsatt det Mats Hansen. Ja, nå fikk jeg en ny idé. Trygve Slagsvold Vedum også inne i miksen her for min del. Fredrik, altså, jeg tror det en politiker. Jeg låser svaret mitt på Trygve Slagsvold Vedum. Og gir applaus til seg selv, Gjør Nikolaj ja. Samtidig. Tusen takk til Fugleskremsle. Fugleskremsle, sin identitet foreløpig trygg, men vil den være det i slutten av programmet? Husk at du må gi stjerne til dine favoritter, og selvfølgelig gjett på hvem du tror inne i kostymene. Og det gjør du på nrk.no/maskorama. Og kanskje blir det du som stekker av med Maskorama-boksen i kveld. Og jo mer jeg ser på den boksen, jo mer nysgjerrig blir jeg på hva som inni. Men det det verre kveldens superdetektiv som får vett. Og panelet, de var hver på sin måte veldig skråsikre på hvem de tror inni fugleskremselet. Vi tror kanskje at det på sporet